stand-up-komikere skal konkurrere om scenetid og en plass i rampelyset hos The Comedy Box. Hva er det som er morsomt med Kenneth? Hva skal vi le av? Jeg er høy. Nei. Jeg er fra Sandnes. Hører du noen som ler? Det er ikke morsomt. Jeg har jobbet i butikk. Butikk. Det kan vi bruke. De må takle fysiske utfordringer. Og de tror at jeg er slekt med han biskopen, og jeg skal stå liksom her og så korse opp og... Alt i håpet om å vinne. You know, that's what I'm saying. Like, I think that's the reason why I think babies are cry. So we don't just leave them outside when they're cute. I mean, you know, because it's cold and... I mean... Because it's cold and... Oh, shit. Den beste spotten! Hei, er det noen som er klar? Er det noe liv her? Men for faen! Det vil bli mange følelser. Jeg tror at det kommer rett og slett til å vinne hele greiene. Jeg har planlagt en revolusjon. En stand-up-revolusjon. Her i dette programmet først. Og så med tid og resten. Mange intriger. Har du lyst til å se et trylletriks? Vidar, han er jo narkis. Hva skal han få sceneplass for? Om du drikker opp alle pengene? Abra fucking skadabra! Martha har nettopp fødde. Jeg gleder meg til disse ut av kroppen vitsene hennes. Jeg har nettopp født. Og dere lurer vel gjerne på hvordan det var. Det er ganske sykt, for det er en fødsel. Det er ikke bare en unge som skal ut til så jævlig mye mer. Jævlig mye mer. Dere skulle sett etter ungen hadde kommet ut, så sa det bare... Du, han Kevin Lunde. Hvorfor er han her, tryllekunstneren? Dette er stand-up, ikke norske talenter. Bjarte, hvor mange vitser går det han har mot i det egentlig? I have no idea what I'm doing here. A manager told me this was a condom commercial. My name is Dave. I use heroin. I'm from America. Hadde du ikke egentlig lyst til å være programleder? Hadde lyst til å være med i konkurransen? Men så fikk jeg beskjed om at jeg ikke kunne det, for det var litt for stor sjanse for at jeg kom til å prøve å ligge meg til topps. Ja, jeg har pult Siri. To ganger. Torpedert nå. Ja. She don't know it, but she's pregnant. Kan du skru av? Nei, det...